Og velkommen tilbake, ni feilfrie dere har vi, og her kan vi vel få med kanskje en til. Dette en av de beste kvinnelige rytterne I verden, og rir for Portugal, bor I Tyskland. Dette Luciana Diniz og hennes Winningmood, en 12-årig hingst etter Darko. Dette paret var 4 I verdenscupfinalen I 2010, og de var også nettopp nummer 9 I EM individuelt. Og I Global Champions Tour sammendraget så ligger de så høyt som nummer 4. Dette bare en ekvipasje dere kan nyte. Hun overtok jo denne hesten etter Ludo Philippart, som for øvrig også deltok I Oslo. Har ridden I 2,5 sesong nå, Luciana. Ri mykt og nydelig. Har fantastisk følelse på hesteryggen, følelse for rytme. Det ikke noe hangabout Luciana heller. Tenke på tiden. Banebyggerne har målt og gitt en snau makstid, 80 sekunder. Det måler de ut fra banens lengde og tempo. Hun måtte gi til litt der, så et stort steg ut av den svingen. Da må de reagere kjapt og omsette reaksjonen I hjelpere til hesten. Det var kjapt reagert. En hest med herlig arbeidsmoral dette her også. Se på ørene gå frem og tilbake hele tiden for å lytte på beskjedene fra Luciana. Et hinder igjen nå, så har vi Luciana med. Og det har vi på hennes Winningmood. Og det den 12. Da vi I mellomtiden også hatt franske Patrice Delavaux og australske Edwina Alexander feilfrie. Så nå har vi 12. Ja, meget, meget bra ridrunde. Når det gjelder disse jentene da, så kan jeg fortelle at Nina Bråten har jo slått flere av dem I verdenscupen I Stuttgart. Hun fikk 8 feil I omhoppingen, og vi skal heller ikke vise Edwina Topps Alexander, som fikk 4 feil, men som hadde den raskeste tiden, så hun var rett ved å ta det, Edwina Topps Alexander. Men derimot Luciana Diniz skal dere få se I omhoppingen også, hun var den 12. feilfrie, og hun rir Winningmood Portugal. Og lakta går I et stort tempo. Dette også en rutinert ekvipasje. De har gått mye mot klokka. Det Philip Weishaupt som leder foran William Fandel og Dennis Lynch. Og en god manøvrering her fra okseren og inn til dobbeltspranget også av Luciana Diniz, som absolutt rask oppe på klokka. Vil ikke greie tiden til Weishaupt, tror nei, det gjør hun ikke. Hun 0,77 bak, 36,64 for Luciana Diniz, som da går inn på en annen plass vel etter Philip Weishaupt. Meget, meget bra omhopping der av Luciana Diniz. Jeg tror hvis det var et sted hun mistet det, så må det ha vært I hinder nummer 3, tror jeg. Men det vanskelig å si når ikke vi har noe head-to-head. Men I forhold til Philip Weishaupt, så tror jeg...